Altså min far ringer meg fortsatt når han setter på DVD-er, og det er bare trist. Han er utdannet lege. Han skal bestemme om folk skal leve eller dø. Han kan ikke sette på en DVD. Folk dør rundt min far uten at vi vet om. Han snakker aldri om jobben sin, og vi er av en av merkelig grunn aldri syk. Jeg er sikkert bare trippelkreft. Over alt har jeg masse kreft. Og han er bare sånn, nei, føflekker, de skal vokse og mutere de. Så skulle du klare å sette på en DVD? Han ringer meg og spør om hvordan han setter på DVD-er, ja. Og det er sånn, litt sånn stolt hvis han, ja, har du satt inn platen? Ja, ja. Det er ikke noe å være stolt av. Det er ikke sånn her, wow, har du knekket open-close-koden, pappa? Det første han spør om er, ja, vi har satt inn koden litt stolt. Og så, ja, det er sånne flagg her. Kom sånne flagg. Og bare skjønner jeg at jeg ikke instinktivt trykker på norske flagget. For det er så... Det er bare sånn, ja, trykk nå på det vi bruker på 17. mai da, pappa. Hva? For du tror at det er en sånn der tull, altså en sånn lurer det. Og hva tror han, hva skjer hvis han trykker feil, hvis han trykker på det finske flagget? Hva tror han skjer da? Platen bare kommer ut sånn, pff. Du er faen ikke finsk! Nei. Jeg vet ikke hva som skjer inn i hodet hans. Har du knekket open-close-koden, pappa? Ja.